jævlig. Jeg bryr om meg. Jeg bryr om Amalie Olsen. Nå så skal vi på trampolinland, og vi skal faktisk ta... Vi skal på trampolinland? Trampolinland. Trampolinland, parken. Ja, og vi skal ta russebuss. Nei. Det blir min første russebuss. Du filmet der? Hva er det med at alle har G7X nå? Jeg har ikke... Vi skal rulle litt, ass. Hæ? Rulle litt. Jeg skal rulle litt. Jeg skal rulle for første gang i dag. Skulle ikke jeg ta en intro? Ja, ja. Vær så god. Hva skulle jeg gjøre? Intro. Hei, jeg har jo lagd 2 YouTube-videoer i livet mitt. Jeg vet hvordan det tar en intro. Jeg skal vise deg. Okay. Hei, velkommen til en ny video. Nei, du kan ikke se meg. Såpass. Hei, og hjertelig velkommen til en helt ny video på Ikke Min Kanal. Du bør ha den på videomodus. Ja. Jeg ville vurdert om du skulle bort den introen, helt ærlig. Jeg skal bruke den. Det er så mange venner jeg har. Hei! Nå står jeg her med... Hei! Hei! 100 000 mennesker, hei! La meg. Jeg må ta min først. Unnskyld, Jonas. Unnskyld. Abonner på Alexander Jotun, link i beskrivelsen. Takk skal du ha. Fy. Oi. Ja, er du klar for krampe? Altså, jeg er født krampe, og jeg kommer til å være krampe minst 3 år til i frem i tid. Så jeg må vente på rullingplass. Ola. Rulling! Ja, men er det... Jeg veier ikke 50 kilo, jeg håper du kommer inn. Det er rystet hvis du feiler, Alex. Det er jo aldri, da. Hvorfor betaler du så mye penger for det greiene? Det er sånn som russ, liksom. Ja. Nei. Hvem vet? På rush, og da skal vi hoppe på trampoline, og det gleder jeg meg sterkt til. Hva er tankene dine nå? Hoppe og ha det gøy! Ha det gøy, barn, mens dere enda kan. Ja! Det er så bra. Hei, vloggen! Amalie Olsen her. Jeg beklager, lyden er litt dårlig nå, men det går bra. Olsenmannen, her har vi kaffekopper. Kaffekopper. Personer på gata. Og så må du invitere. Nei. Dette er hva i koppen. Hva har du i koppen? Jeg har slim, så jeg lar deg selge. Det får du se nå. Nei. Hva har du i koppen? Julaften, holdt på siden. Ja, litt god gammeldags kaffe. Se nå. Join den da. Is it too late now to say sorry? Det var min dans til deg, Amalie. Jeg håper du liker den. Er det noe du vil si til vloggen? Jeg elsker den. Du gjør det? Ja. Ok, hva vil du si? Nei, ikke sant? Her er alle sine vlogger. Jeg vil si at... You're the shadow to my light. Jeg heter Tora. Dette er vloggen til Amalie Olsen. Bare ta ansvar for hver vanske å holde på sin liv. Nei, ja. Fokus, episode 1. Ok, nå ser jeg som dritt, jeg høres ut som dritt, klokka er... 10:04. Ok, jeg skal vise dere rommet vårt, ok. Så, det her er sponset, eller altså, det her er betalt av Comfort Hotel, Oslo
Østerbanehallen, rett ved Oslo S. Og, altså gud, se på det her. Her kommer vi inn, og så ser vi dette gudans flotte rommet. Det er ekko her. Gud, altså gud. Og så det beste på det her. Badekar, der er det. Og så er det, fy. Og så er det en do der, og en dusj her. Altså, kan vi spørre om noe bedre? Sminkespeil. Altså, se på dette luksurøse rommet. Gud av meg. Se på det her. Se så fantastisk. Fy fader. Jeg blir sjokket. Alonso. Nå har vi så å si nettopp våkna. Og vi fikk utsatt rommet så vi kunne få det til klokka 4. Vi har tatt på meg ansiktsmaske som jeg fikk i guttegoodiebaggen min. Fordi jeg tok feil goodiebag med meg hjem. Så nå ser vi på TV. Og så, fordi på vei hit i går, så satt jeg på med Alexander og Jonas. Vi skal sitte på med dem hjem også, så vi bare venter på å få beskjed når vi skal dra. I hvert fall rommet her, som jeg viste i går, er helt fantastisk. Så er det TV, antar jeg, og så har du skikkelig tår. Sånn ordentlig, nå er det litt rotet der da. Ja, du kommer inn her, og dette er det du ser, vet du. Da har vi doen. Her har vi et badekar, som vi kan sitte og se rett ut til Tiger. Tigeren, ja. Og en sliten meg. Ja, det var det. Ja, da forlater vi åstedet. Nå er vi på vei hjem. Hei da!